Logaritma, renteformelen. Her er et illustrasjonsbilde for renteformelen. Eksempel. Kapitalen K0 plasseres i Sparebank 1 SMN ved år 0. Renta er 6%, det vil si R lik 600-deler 0,06. Hvor lang tid tar det før kapitalen fordobles? Dette er alle informasjonen vi har, og her kan vi også svare på spørsmålet. Løsning. La n være den tiden det tar før kapitalen K0 fordobles, det vil si Kn er lik 2 ganger K0. Og dette er en viktig ligning i den sammenheng. Det vi har gjort her er å oversette den norsken der og over til matematikk. Og det er et litt vanskelig steg. Når man skal regne på rente med rentesrente, slik som denne oppgaven, så bruker vi renteformelen. Da har vi Kn lik K0 ganger 1 pluss R opphøyd i nt. Oppgaven består i å finne n, for n er antall terminer som vi må ha for å da fordoble kapital. Så da bruker vi renteformelen og bare skriver den opp. Og så setter vi det her K0 inn her nå for 2 K0. Altså i stedet for Kn så setter vi her 2 K0, og det er det som bestemmer n vår her. For nå ser vi ved å dele på K0 på venstre sida og dele på K0 på høyre, så strykes den mot den og den mot den, og vi ser at vi får en ligning som er uavhengig av K0. Altså, som sagt, vi deler på K0 på venstre og deler på K0 på høyre. Den og den, den og den strykes. Og vi står igjen med 2 som er lik 1 pluss R opphøyd i nt. Med andre ord, siden K0 strykes her, som sagt, så er svar helt uavhengig av innskuddet, fordi at vi skulle bare ha en fordobling, uansett om vi går fra 1 krone til 2 kroner, eller fra 10 millioner til 20 millioner. Vi skal finne n, det betyr at vi skal finne n alene. Da tar vi logaritmen på hver side av ligninga. Altså, vi gjør følgende ting. Vi tar ln til hele venstre sida, og så tar vi ln til hele høyre. Når vi gjør det, så får vi følgende ting. Altså ln 2, og så ln til hele høyre sida. Så kommer et viktig steg. Da bruker vi den regneregelen vi har lært om tidligere, nemlig det vi kaller jekke ned-regelen. Jekke ned-regelen. Den sier at når vi har en formel på denne formen, med en eksponent p der, så går p ned, den blir altså jekka ned. Med andre ord, den n her kan vi jekke ned foran n. Altså, venstre sida er uforandra, men n kommer dit ned. Og det er viktig, for nå skal vi løse med hensyn på n alene. Altså, vi har ln2 er lik n ganger ln til 1 pluss r, og vi skal løse med hensyn på n alene. Det vi da gjør er å dele her på ln til 1 pluss r, og dele her på ln til 1 pluss r. Da ser vi at, husk på at ln her, den hører med til parentesen. Så det er hele ln, vi kan stryke mot denne hele ln her, slik at vi står igjen bare med n alene. Og da har vi funnet, ser du her, et analytisk uttrykk, altså et bokstavuttrykk for n. Og igjen så vil jeg stresse poenget, regn med bokstaver så lenge du kan. Ikke sett inn tall før slutten. Men det kan vi gjøre nå, for nå har vi da det analytiske uttrykket. Og så setter vi inn her nå, for renta R, den var oppgitt til å være 6%. Og så bruker vi kalkulator, for dette her er ikke noe vi tar i hodet. Og når vi gjør det, så får vi tilnærmet lik 11,9 terminer. Konklusjon. Kapitalen dobles etter 12 år, dersom renta er konstant lik 6% i alle 6 årene. Da ser vi her et eksempel på hvordan og hvor viktig vi kan bruke, hvor viktig LN-funksjonen er, og de egenskapene som vi har
vist dere tidligere videoer, den brukes i et konkret regnestykke for å kunne løse dette. Så LN sine egenskaper er viktig i mange sammenhenger.